Bare noen spørsmål. Hashtag spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen til en ny spør Kasper her på kanalen min. Så la oss bare sette i gang. Det første spørsmålet er: hvilke Pokémon liker du best? Det er veldig mange som spør hvilken Pokémon jeg er glad i, og hva jeg liker best. Jeg er veldig glad i Magikarp, så Magikarp, det er det beste. Det er det favorittpokémon min. Ingenting slår Magikarp. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Thailand, og hovedstaden i den byen jeg kommer fra, det er Bangkok. Hvorfor har du ikke lagt ut noen Pokémon Go-videoer når du står på Ninebot-en din? Grunnen til det er at når jeg har filmet Pokémon Go, så har jeg følt at det er lettere å bare gå litt rundt enn å stå på Ninebot-en. Men i det siste nå videoen som har vært av Pokémon, så har jeg da brukt Ninebot-en min. Så det varierer. Er jeg med venner og slik, så står jeg ikke på Ninebot-en. Men er jeg alene og sånne ting, så pleier jeg ofte å stå på Ninebot-en, eller så pleier jeg å gå. Det kommer helt an på location jeg er på. Skal du lage 5K spesial? Jeg har tenkt å lage en 5K spesial video, men jeg sliter nå veldig med å tenke ut hva jeg skal lage som en 5K spesial. Det er mange av dere som vil at jeg skal ha en times Pokémon video, folk vil ha livestream av Pokémon, og videre videre. Jeg er en vlogger og en gamer nå. Jeg har sagt at jeg skulle bare være vlogger, men det har blitt jo gamingkanal også. Så jeg vil prøve å gjøre alt utenom Pokémon. Altså, jeg vil ikke gjøre Pokémon spesial. Jeg har lyst til å gjøre noe som dere får nytte av. Om det er en Omegle, eller om det er en Challenger, og videre videre. Men jeg er så veldig usikker hva jeg skal gjøre. Det kan være at jeg bare rett og slett legger opp en video fra når jeg startet med YouTube, til jeg bygger meg opp til der jeg er nå. Så det er kanskje muligvis noe 5K spesial som jeg har vurdert på. Kan vi se kjæresten din? Det er mange som vil se min kjæreste. Saken er at min kjæreste har ikke lyst til å vise seg på YouTube. Det er noe jeg må respektere, og jeg håper dere også respekterer det. For hun er ikke så veldig glad i å bli tatt bilde av eller da vises på nett. Som det er nå, så vet jeg ikke om det kommer til å se hun på min kanal. Men kanskje i fremtiden, hvem vet, ting kan forandre seg. Liker du Magikarp eller Gyarados? Da er man litt tilbake til hvilken Pokémon jeg liker best. Hvis jeg må velge mellom da Gyarados eller Magikarp, så blir det så klart Magikarp, fordi Magikarp er det Pokémon jeg vil ha, og den Pokémon jeg synes er kulest da. Hvor lenge har du kjent Truls? Jeg har kjent Truls snart i ett år. Jeg møtte han forrige Spillexpo, som var i altså fjor. Og jeg skal jo dit i år, så det blir snart et år siden jeg blir kjent med Truls. Skal du på Gigacon eller Spillexpo? Der fikk jeg melding, men uansett, som jeg sa i forrige spørsmål, så skal jeg på Gigacon, men jeg har jo allerede vært på Gigacon når dere ser denne videoen, fordi i dag så er det jo søndag. Jeg var på Gigacon på fredag, så det kommer litt sent, beklager for det. Men jeg skal på Spillexpo, det skal jeg. Så jeg skal på Spillexpo fredag, lørdag og søndag, det er planen. Lever du av YouTube? Mange tror at man tjener sinnssykt mye på YouTube, at man tjener veldig mye mengde av penger. Jeg er såpass liten at jeg tjener ikke veldig mye på YouTube. Jeg tjener langt ifra at jeg kan leve av det. Det er jo så klart jeg kan kjøpe meg litt spill da, hvis jeg føler for det. Det er that's it. Så man blir ikke rik ved å drive med YouTube. Så lenge du ikke er stor og har mye sponsor og sånt, da kan du tjene litt penger. Hva kaller du seerne dine, og hva betyr det? Jeg kaller seerne mine linseluser. Grunnen til jeg kaller mine seere linseluser, det er fordi jeg driver med kamera. Jeg er jo kameramann. Jeg jobber med film og reklame som en freelancer. Og jeg føler at å kalle mine seere linselusser er et veldig kul ting, fordi det har noe med kamera, det har noe med at det jeg driver med. Så dere blir kalt linselusser. Hvis du måtte velge
Pokémon Go eller YouTube? Det er veldig enkelt svar på det hvis jeg må velge mellom Pokémon Go eller YouTube. Jeg har jo så klart bygd opp veldig mye rykte av meg på Pokémon Go. Nå kommer jo vinteren, så blir jo mindre Pokémon. Derfor håper jeg på at litt gaming og litt vlogger vil ta over det Pokémon-spillingen, fordi det er veldig mye tid og arbeid når det kommer til å filme Pokémon. Jeg håper dere forstår det, men du vil jo ha svar, og det svaret blir veldig enkelt. Jeg velger YouTube foran Pokémon Go. Hvorfor Skyvision Kasper? Hvis du tenker på spillelisten min, så tror jeg den kaller seg Skyvision Kasper. Det er litt beroende at jeg... Det er det jeg kaller meg på YouTube, men jeg spør Kasper, fordi det er navnet mitt, ikke sant? Og Skyvision er jo Skyvision, men jeg føler at det... Spør Kasper. Det blir egentlig det samme hvordan du vrir på det, fordi Spør Kasper, det er det jeg heter. Skyvision Kasper, det er det jeg heter på YouTube. Så det blir nesten det samme. Jeg håper det var greit å svare det i hvert fall. Det var alle spørsmålene for i dag. Jeg håper dere likte de her spørsmålene jeg fikk. Hvis du har lyst å stille meg spørsmål, så er det bare å kommentere nedi her med hashtag Spør Kasper. Og så får du kommentere ditt spørsmål, så kan jeg ta med det i neste episode av Spør Kasper. Bortsett fra det, så får du ta og like videoen, eller hashtag tomme opp, som jeg pleier å si. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, så kan du bli en del av linselusene. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra! Pop, pop.